passe å finne den litt grann når du står sånn. Ja, oi. Da hadde vi rett. Ja da, jeg sier fra, jeg vet ikke hvor jeg går. Nei, det var da svært og vanskelig dette var, ja. Den der, der. Det var da. Den var. Skal vi se. Der kommer.